Det var den aftenen med ildfluene da vi sto og ventet på bussen til Veletri, at vi så de to gamle som sto og kysset hverandre under platantreet. Det var da du sa halt ut i luften, halt til meg. Den som har elsket lenge har ikke levd forgjeves. Og det var da jeg fikk øye på de første ildfluene i mørket, knitrende med lysblink rundt hodet ditt. Det var da.